Hei, alle sammen. Jeg er tilbake med noen videoer nå. Jeg tror bare jeg kanskje kommer til å lage noen sånne få videoer innimellom. Jeg tror ikke jeg kommer til å bli noe spesielt mye. Men ja, det, som dere ser, så spiller jeg Minecraft nå. Jeg vet at jeg hadde litt av den sesong 1. Så lagde jeg to episoder av sesong 2. Men jeg tror kanskje at ja, det blir nok sesong 3 nå da, selvfølgelig. Men jeg tror kanskje det blir litt mer denne gangen, fordi at jeg spiller med andre folk og sånn. Så ja, vi får egentlig bare starte. Som dere ser, tar jeg først noen Enderman på stopp, fordi at det ble natta og sånn. Jeg tenkte at det var jo bare lett å gå bort og ta de, så da gjorde jeg det. Og så, etter hvert så kjørte jeg båten helt til jeg fant denne her plassen som virker ganske fin å bo. Pluss at jeg måtte bare stoppe et sted, fordi som dere ser, holder jeg på å dø. Og da fant jeg en village. Så jeg tenkte egentlig bare at jeg kunne gå inn der, ta en seng og bare sove. Og ja, etter hvert så gikk jeg bort hit da, og da begynte jeg å hogge trær og sånn, sånn at jeg kunne lage hus. Og her er huset og en bitte liten farm som dere ser. Og det er egentlig ikke noe stort, men det blir jo mer etter hvert. Og etter hvert så tok jeg denne her hunden, og tenkte at etter hvert så må jeg ta enda en. Så da tok jeg enda en, og jeg lagde en til da med å bryte de. Så da hadde jeg plutselig 300. Det var ganske fint. Så jeg bestemte meg for mine etter hvert også. Og da fant jeg disse diamantene som var de aller første. Det er egentlig ganske greit. Og da så når jeg ser, er det veldig lite plass inne i huset. Så jeg tenkte at jeg må utvide huset en del. Og her ser dere at jeg har utvidet huset ganske mye. Men de kistene er ikke helt på plass og sånn, men det kommer jeg til å fikse etter hvert. Og her så fant jeg en vannzombie, og han slo meg ikke eller noe, så jeg vet ikke, det var sikkert en bug, men det går helt fint egentlig, for hvem har noe imot å ikke bli slått? Og her fant jeg to kuer, så jeg bare tok de inn i gjerdet, og så tenkte jeg, det her, de trenger ikke etter hvert, så bare tar de der. Så måtte jeg lage en bro over hit, fordi her var en bra plass for å lage farm, så jeg kan bli de kuene etter hvert. Så jeg bare begynte å lage en bro, og det gikk egentlig ganske greit. Og ja, her som dere ser litt senere, så ble broa litt bra. Helt greit for en bro, men ikke noe spesielt. Og her fant jeg en iglo etter å utforske, og som dere ser så har jeg vært i en iglo før da, så jeg visste at man kunne gå under der, nede i kjelleren. Og da fant jeg disse her som sto her og bare lute alt som var der. Og så fant jeg denne villagen, og det var ikke så kjempestor, men det var helt passe, og det var ganske mye ting der, så jeg bare tok det. Og så, når jeg endelig kom hjem igjen, så fant jeg dette her. Eller, jeg har lagd dette huset da, ikke sant? For villagers. Det var ikke så gøy å se på når jeg lagde det, så jeg bare tok ikke det med. Og så, de sengene kom veldig til nytte etter hvert. Og jeg fikk lyst til å bryte de, fordi at jeg vil ha mange villagers, så jeg kan trade mye med de. Og jeg hadde lyst til å være der og bare se på når de breeder og sånn. Så jeg tenkte at jeg kunne bare stå der. Så jeg ble der, men ja, som dere ser nå, så merker de at jeg var der. Og de vil tydeligvis ha litt privatliv. Så jeg bestemte meg for å gå ut og vente. Men etter hvert gikk jeg inn igjen, for det ble kjedelig å være ute. Og da kom den siste villageren som jeg breeder for de, og ja, det var egentlig ikke noe mye mer som skjedde da, så jeg bestemte meg for å bare egentlig ikke filme så mye mer, men ja, det var egentlig alt.